kampen om medaljene. Avstand disse løperne imellom slik at Thomas Sande Eriksen må slå Simen Rye med 0,72 sekunder for å gå forbi han I sammendraget. Simen Rye I hjemme, Thomas Sande Eriksen er langt, så langt. Man ikke en tidspoeng til gode på Viktor Kromsvik som nå leder. Det betyr 5,7 sekunder på 100 meter. Her åpner de på 25,4. Det dagens raskeste åpning av Simen Rye. 26,1 for Thomas Van Eriksen. Førkan, angrepsving! Og vi informerer om at statusen for kvinne 3000 meter ligger nå på nett. Den tilgjengelig. Her kommer Simen Rye på 54,1. Har en runde på 28,6 Simen. Da ligger han 1,9 foran Viktor Kromsvik. Thomas Jan Eriksen har 28,7 på runden. Thomas, at andre byrå, ikke ferdig! Thomas! Så det Viktor 32,3 på denne runden. Her kommer de på 24,6. Det var en rundetid på 30,5 nå, Simen Rye. Og 3,7 sekunder foran Viktor Kromsvik. Thomas Lange-Eriksen har 3,3 av 4 på denne runden. Thomas Sande Eriksen.